Og han slipper inn på et seniorarrangement for å vise seg fram og være på hjemmebane, og dette er en stor heder også. Så det, vi håper jo selvfølgelig også at han virkelig leverer varen. Ja, her er puklisten allerede i gang. Og vi ser at Emil Kåsa, han har ikke tenkt å spille noen passiv rolle her. Bruker en flott rest venstre fra starta. Men tyske boksere, de skal man være litt forsiktig med. De er både gode kontraboksere, har flotte rette støt, og ikke minst pleier å ha nyp i neven. Ikke sant? Vi prater ofte om tysk maskinboksing, men grundighet i teknikken sin, det har tyskere aldri slurva med. Det er helt sikkert. Og de har mange boksere i Tyskland, de har mange å gå på. Så det er klart, de som også slipper en nåløy og kommer opp til landskamp, så dette, dette er gode boksere som kommer. Oi, ja, her slapp. Oi. Her er det to gutter som virkelig har lyst til å vise seg fram, og det gir ikke ved dørene. Og så ser vi det at disse to bokserne, de har den berømte hjelmen på seg, Erik. Ja da, det er fortsatt ungdom og junior, også da damene, som fortsatt bruker hjelmen. Gutta har fjernet den hjelmen for et år siden. Her får vi bevis på at de to bokserne behersker både rette støt og gode, jeg kaller det fremdeles svinger og halvsvinger. Ja, vi kan godt bruke de internasjonale navnene, men det virker på meg som om amatørbokserne har fått flere dimensjoner inn i boksingen sin. Ja, atskillig større bevegelighet, vil jeg si. Altså, fotarbeidet er viktig, det er å komme i riktig posisjon for å treffe motstanderen. Og her ser vi også hvor den fine høyre treffer to ganger på kjeven, først opp hos Emil og så ned til kroppen etterpå. Og det er også et varsko om at Emil, som han gjør det, må bruke jabben sin mer, komme i gang, bokse og prøve å ta tak i kampen her allerede i første runde. Emil har levert opp til flere praktfulle rette støt. Jobbes vel godt med også det i Tønsberg-kameratene? Ja da, det er en klubb med lange tradisjoner, med gode innarbeidede rutiner, om du kan si det sånn. Og det er jo en kjensgjerning. Det er ofte de samme klubbene, de samme miljøene, som leverer jevnt med gode utøvere. Det er ikke noe tvil om det. Og Tønsberg gjør det. Den tyske bokseren leverer også god kroppsstøt. Ser ut som han har en variert boksereportoar. Ja, varierer litt mer, men så går han rett til venstre og høyre, Tom. Her gjelder at Emil passer på garden sin. Må ikke la seg lokke inn i de knallhardeste. Altså, treffer han godt selv, men det er tydelig at tyskeren også er en hardtslående bokser. Ja, men det er en veldig jevnt kamp. Det handler litt om at en av de kan ta tak og begynne å dominere litt. Anne. Og jeg skulle så gjerne sett at Kåsa kom i gang med venstre sin. Ja, altså, en kjempehalsving som den tyske bokseren vel bare hørte luft. Fra, eller kjente, det er ikke så godt å høre det. Ja da, en ordentlig flott første runde, ikke minst av den unge Emil Kåsa. Skal vi prøve å... Du har jo erfaring fra dette med å sette noen poeng som vi gjorde i gamle dager. Hvordan ser du den første runden? Nei, det var helt break even. Jeg synes tyskeren åpnet best. Og tyskeren var nok muligvis litt flinke til å variere litt. Jeg synes han lå et lite hakk over, faktisk. Det betyr det at Emil Kåsa har en jobb å gjøre i de neste rundene, og det han klarer. Og så er det dette med gode råd er dyre da. Du kjenner vel de som står og sekunderer i det røde hjørnet? Ja, det er selvfølgelig Geir Vestvik som står, og så har du far og pappa som sitter godt på kne der, Ben Kåsa, som prøver. Som også har vært ute en vinternatt før. Ja da, begge to har jo lange karrierer, Geir har det lengste. Det bankes i bordet fra klokkemannen, hvis vi kan kalle det det, men det betyr at der går signalet. Runde 2 står for døren, runde 1 er allerede historie, og de to gutta er i gang oppe i den firkantede ring. Og så ser vi at vår tyske venn Erik Kavliski, han starter godt, god kontraboksing av Emil der, holder garden Emil, og så er han ute av balanse, og så velger kampleder Klaus Barksten, myndig herremann, å ikke notere det som en tung treffer. Han har full kontroll på ringen som regel, Barksten, og registrerer vel da at Emil Kåsa ikke er truffet for hardt. Så er det litt forpostfektninger, ser vi.
Godt, god venstrejab av Emil Kosa. Mens han sier ikke lokke ut på da. Ja, så kommer det tunge treffere for begge bokserne her. Skal ikke ta for mange av disse. Nei, jeg synes akkurat nå så synes jeg Emil er litt nonchalant ved garden sin. Han er litt langt ned med venstre, kaster seg inn og prøver å treffe med høyre selv. Og der ser vi, han blir truffet når han selv er på vei inn. Og da blir det også dobbelt effekt i slaget. Bør passe seg litt for det. Det er en sterk tysker han møter, og som slår veldig godt venstre og høyre som han gjør der. Ja, jeg synes dessverre Kavliski begynner å føle seg litt ovenpå oppe i ringen. Det ikke noe godt tegn. Men tyskeren startet direkte i andre runde, rett inn, en kryss nede, en kryss oppe, satt standarden, så at her jeg. Han søker også tunge kroppslag, og vi, for de av dere som sitter og ser på har vært oppe i ringen, så vet dere godt hvordan tunge kroppslag tapper en for krefter, i hvert fall på slutten av kampen. Så er det litt gresk-romersk oppe i ringen, men det hører vel med. Så får vi håpe da at kondisjonen til Emil Kosa er slik som den bør være. For dette koster krefter, det vi ser oppe i ringen. De har brukt mye krefter allerede etter cirka halvannen runde, de to kombatantene. Så klenges det litt, også må Emil være forsiktig når hans tyske motstander dytter han fra seg. Da er han veldig åpen for noen tunge svinger. Emil er nødt til å få i gang venstre, altså. Tett opp og begynne å presse tyskeren litt bakover. Når tyskeren får lov til å bevege seg smått framover hele veien, så styrer tyskeren her hele veien. Men det er fortsatt ganske åpent, sånn som jeg ser det. Det er den som tar tak her nå, som kan begynne å dominere. Ja, ja, du må være på offensiven, Emil. Så vinner du ikke dette oppgjøret. Selv om det så langt er et relativt tett oppgjør, så må vi vel kunne si at den andre runden den går i tyskerens favør. Så avslutter de med noen slag i løse luften, men knepen runde til vår tyske venn. Dette var tysk runde. Det var klar tysk runde. Ja. Tilbakemeldingen er krystallklar fra Erik Nilsen, som har lang erfaring både fra den firkantede ring og andre ringer. Og så er gode råd dyre. Vi ser hvordan pappa og Geir Østby går og prøver å gi Timbo Steiger stille gang Trøysen først og fremst Trøysen og den lukker snelle hen og så når seere får med seg så får vi høre litt av ventilikasjonen i det tyske ringene snell så være en stille en aus snell så være går igjen Erik men det er rett røvertræt fortsetter å være rask. Så er vi klare for den tredje og siste runden. Tre minutter igjen av denne juniorkampen i mellomvekt inntil 75 kilo. Og du holder garden din, Emil. Må ikke slippe tyskeren for litt inntil deg. Det er bedre. Her utvekselslag er greit, men bare blir truffet er ikke greit. Fortsett med rett og venstre når tyskeren sluper inn. Det vil kunne være god medisin, men du må passe på garden samtidig. Altså prøver man en direkte høyre. Snur også tyskeren litt om, plutselig var han oppe i såpå. Frustrerer Emil litt. Ja, og Emil prøver med noen fin venstre hook, som jo er et fryktelig slag. Men forløpig så har det dessverre ikke truffet målet. Publikum er så absolutt med i salen, med all mulig grunn. Nei, på hjemmebane her også selvfølgelig, og det fordrer også litt at du tar ut maksimalt opp i ringen. Det er hjemmepublikum som er kommet for å se på Emil. Men det er altså vår tyske venn som tar initiativet litt for ofte, synes jeg. Men jeg synes Emil har kommet bedre i gang i denne tredje runden enn han gjorde i åpningen av den andre runden. Først ut er det noe som heter en flott fin direkte kryss over der. Ja, høyre over. Ja, det er bedre nå Emil. Tyskeren virker ikke som han er like hissig på å gå forover.
Og direkte høyre igjen, den går inn. Det disse fine skrittet som Sien som Emil gjør, kommer inn med kryssen sin. Vil så gjerne at han følger opp enda mer på det han først har startet på. Og du holder opp garden, og så... Det vår tur, Emil. Ja da, fin, ja, bevegelig, fin, bevegelig. Fin bevegelse. Ja, nydelig unnaviking. Rett høyre over igjen, ser ut som det kan være medisin. Og det ikke Emil som mest sliten akkurat nå. Det ser ut som tyskeren begynner å bli litt kjørt. Det kanskje ønsketenkning fra min side, men denne tredje, ja da. Jo da. Det lov å være litt patriot. Ren og fin kamp, Klaus Barekstein. Ringdommer har hatt lite, eller kampleder som det vel heter, har hatt lite å gjøre. Vi ser også det. Kamplederne er mindre synlig I å stoppe kampen nå enn det som var tidligere. Prater til utøvere, klapper dem på skuldra, får mer flyt I kampene, det det som må til. Vi trenger noen solide treffere nå mot slutten, Emil, hvis vi skal håpe på en norsk seier. Oh. Så satses det, alt hva remmer og tøy kan holde. Og Barekstein må inn og skille to ivrige boksere nå på slutten av kampen. Ja, jeg synes Emil har klart seg riktig så bra I kveldens første kamp. All mulig ære til Tønsberg-gutten, men så spørs det da, hva dommerpanelet har å si. Spennende, Klaus Barekstein, kampleder, han venter på sine papirer. For en start, mine damer, for en start! Ja, så ser du som Klaus Barekstein har fått nødvendig informasjon fra ringdommere. Og da skal vi få resultatet. Mine damer og herrer, vinner 3-2 blått hjørne Erik Kaliski, Tyskland! Ja, det gikk vel som vi kanskje håpet ikke skulle skje. Nei, det en seier til en tysker, og jeg skulle så ønske å ha sett en Emil som var litt mer offensiv, så tror jeg han har hatt større mulighet I hvert fall I denne kampen her. Men all mulig ære til Tønsberg-gutten. I aller høyeste grad, her